Johannes, när berättade du för lagkamraterna och hur reagerade de på ditt beslut? Vet du hvor det er? Ja, det er egentlig bort på... Altså, der. Ok. Da får vi gå bort dit I stedet. Det er jo et eventyr, det vi har vært med på. Og det at vi har vært to som har vunnet stort sett det som er mulig, begge to. Det er jo, om ikke flaks, eller hvis det ikke er flaks, så er vi I alle fall veldig dyktige. Bakveien. 2025 var bare så vidt I gang når det ble klart at to av de største profilene I skiskyting, brødrene Bø, faktisk legger opp et år før OL. Det blir nye tider nå. Ja, nå blir det helt nye tider, og klart det jo en fantastisk karriere de har bak seg, begge to. Vi nærmer oss slutten på en drøm. En drøm som for alvor fikk tent en gnist. Da Tarjei ble juniorverdensmester I 2006. Jeg var 13 år og skulle oppnå det samme. Gratulerer så mye med konfirmasjonsdagen. Nå hører jeg at du veldig ivrig I skiskyting, mens noen, kanskje for eksempel Arne Skei eller andre, påstår at du burde bli fotballspiller. Få ut denne florslekta. Du må ikke høre på Jan Åge Fjørtoft, altså. Han sier så mye rart som du sikkert da har fått med deg. Ikke løp rundt I Norge og tråkk ned alle de pene gressplenene som rundt omkring. Bli heller skiskytter. Da var jeg vel relativt god I fotball, men så ble jeg liksom ikke noe bedre når jeg nærmet meg sånn 15-16, og da bikket jeg mot skiskyting. Nå det jo olympiske leker da, som skulle passe for deg I 2010. Det blir kanskje I Vancouver I Canada. Det jo veldig fint der. Du som husker hvert skudd I skiskytterverden, når var første gang du ble oppmerksom på en av brødrene Bø? Ja, det var Tarjei Bø. Jeg følte noe med. Han leverte jo bra I junior-VM og var jo kjempegod tidlig. Men det virkelig slo til var vel kanskje I 2009, da han vant NM-normalen på Lillehammer. Da var han også fikk sjansen på elitelaget, faktisk. Vet du resultatet, Tarjei? Hæ? Vet du resultatet? Nei. Kanskje gull? Det ligger jo veldig bra an da. Kjempekult. Det ikke mange juniorer som klarer å ta gull I NM. Junioren Tarjei Bø ble I dag tatt ut på neste års landslag I skiskyting. Være tålmodig med, så tror jeg han kommer til å bli veldig god. Etter NM-gullet tidligere I uka spås han en stor skiskytterkarriere. Ja, hva var gjennombruddet da? Det var vel kanskje OL-stafetten da, I hvert fall sånn. Det var da jeg følte jeg ble voksen I alle fall, sånn sportslig sett. Da var jeg nervøs. Så de måtte ha et stafettlag I Vancouver som skulle være godt nok til å kjempe om gull, og de mente de hadde ikke vannskapet der. Vi hadde I utgangspunktet 3 sikre stafettløpere, Bjørndalen, Hanevold og Hegle Svendsen, men vi manglet en mann. Og da var spørsmålet, kan Tarjei være mannen? Og da skal bilen pakkes og regne med at det vel ikke din jobb det, Halvard, det vel... Det Tarjei. God tur, gutter, og lykke til I OL. Takk. En av de første dagene så traff jeg på Tarjei ute I løypa, og da kom han bort til meg og sa, hvor skal jeg rykke på stafetten? Han gikk andre etappen og rykket, og skapte euforisk stemning, I hvert fall I kommentatorboksen. Tarjei da, helt på bakskiene til Skipoli. Og nå skal han prøve selv. Der til Tarjei Bø. Tarjei Bø fra Stryn I teten. Det var jo mitt første mesterskap da. Klart det litt spesielt å debutere I OL. Og så fikk jeg jo liksom tillit da. Og så føltes det naturlig der og da, men når jeg ser tilbake på det, så tenker jeg jo liksom sånn, jeg var jo ganske fersk på en måte, men de hadde trua på meg da. Og jeg merket jo at lagkameratene hadde trua og trenerteamet, og da får du energi av at du føler at du på rett plass. Og Norge leder OL-stafetten 2010. Og vi drømmer ikke. Bare gå I opptak, du, så tar vi et opptak nå. Og det jo et utrolig godt minne da, altså Dag Erik Pedersen var programleder.
Og han styrte og holdt på med sitt. Og var jo utrolig god til å komme i kontakt med folk. Så plutselig så melder han seg at nå står kongen og dronningen her. For et øyeblikk for norsk skiskyting. Fantastisk. Tenk en suksess. Halvard Hanevold, Tarjei Bø, Emil Hegle Svendsen, Ole Einar Bjørndalen. Gullguttene, gullrekka er komplett. Et helt rått lag. Så fikk vi møtt kongen der, som gjorde jo at det ble en ekstra spesiell dag. Og alle var jo så blide og glade, og Halvard var så lettet. Han hadde oppnådd sitt mål. Tarjei var lettet for at han hadde fått denne oppgaven og løst den så bra. Og Ole Einar hadde hatt litt sånn stang ut-OL, så endelig fikk han avgjøre noe. Så det var en helt utrolig stemning. Og debutante, du må gå litt tilbake, Tarjei. Men hvordan var det å være debutant i dag og bli olympisk mester, Tarjei? Det var som planlagt det. Jeg var litt nervøs, jeg skal innrømme det. Men når jeg startet løpet, så var det bare å kline til. Vi er så heldige at vi har dronningen og kongen her. Jeg må jo få lov til å spørre dere også. Hvordan var det å sitte på tribunen og se vi bli olympiske mester i stafett, skiskyting? Ja, helt enestående. Utholdelig. De flinke gutta der. Så stolte. Det er bra vi har ører nå, så ikke smilet kommer helt rundt, vet du. Fra den dagen så har jeg vel aldri snudd meg. Da har det vært bare full gass videre. Målet er å bli best i verden, da. Så nå må jeg jo etter hvert slå broren min også, så det skal bli kjekt. Matchball. Ja! Det her er bedre enn OL-gull, den følelsen jeg har nå. Vi har jo drevet hverandre hele oppveksten av hverandre, egentlig. Og det å skulle slå hverandre og på en måte utnytte hverandres svake sider og psykiske spill har jo alltid vært der hele oppveksten. Den som har vunnet har lov å irritere, men den andre har ikke lov å ta igjen. Så hvis jeg kaster en ball på han nå, så på grunn av at han har tapt, så har ikke han lov å kaste. Du har ikke lov å kaste flere. Jeg kan si en ting, det er at jeg aldri gir meg før jeg har slått han i et skiskytterløp. Jeg gruer meg egentlig litt den dagen. Og jeg tror det er det som har formet oss mest som utøver, at vi liker å konkurrere og liker liksom situasjoner der det koker litt. Og det på en måte, har vi på en måte fôret hele oppveksten. Så jeg føler liksom vi har toppidrettstankesettet, og det der konkurranseinstinktet har liksom ligget der siden vi var 8-10 år gamle. Så det begynner å bli noen år siden. Året etter så får han sitt store gjennombrudd individuelt. Da er han en av de virkelig store stjernene og tar på en måte over skiskytterverden. Ja, han gjør virkelig det. Vinner sin første verdenscupseier da, i Hochfilzen på sprinten der. Jeg kommer til å huske den dagen her hele livet. Vi leder med 22 her nå! Du må slå meg! Tarjei Bø kommer til å ta sin første verdenscupseier. Vi venter på din første pallplassering, Tarjei Bø, og jeg tror det blir en førsteplass. Gratulerer med dagen! Skyter 0-0 og gjør et superløp, og er i tet i verdenscupen hele veien, og vinner sitt første VM-gull i Hantemansinsk. Et dramatisk 20 kilometer. Christos Soman lå han til gull til 19 skudd. 19. skuddet, bom på det 20. Tarjei Bø vinner gullet, og det kroner med å vinne verdenscupen totalt. Her går det unna. Ny treff. Følg med. Ny treff. Se hvor fort det går. Ja! Ja da! Det kommer til å gå høyt opp for Tarjei. Går inn på 48,29,9. Spennende. Ja da. Og nærmer seg noe voldsomt. Og bombegrovt! Og så er Tarjei Bø verdensmester på 20 kilometer. Gratulerer, Tarjei. Takk. Det var sterke opplevelser. Fortell hvordan du har det akkurat nå. Her blir det gull. Takk. Mitt første VM-gull, det var nok ja, jeg vil jo tippe at det var sånn ungdommelig liksom galskap og
og offensivitet da, som på en måte tok meg inn i verdenstoppen. På en måte gjorde min egen greie, samtidig jeg var på lag med Ole Einar og Emil som hadde vunnet den gule trøya de siste par årene. Og så plutselig så kom jeg litt sånn opp av siden av dem, forbi dem. Og jeg tror ikke jeg likte det, men jeg fikk veldig masse energi av å plutselig være blant de aller beste. Og så da følte jeg hadde alt å vinne. Og den følelsen av å både ta VM-gull og vinne sammenlagt seier i verdenscupen når jeg var, hvor gammel var jeg? Par og 20 år. Det var jo helt fantastisk. Han har ikke vunnet verdenscupen sammenlagt etter det, så man skjønte at det krevende det å vinne sammenlagt. Men det var en komplett skiskytter som da angrep, var offensiv og var først og fremst uredd. Og hadde nok noen år etterpå hvor han var litt mer forsiktig. Det er jo alltid omtalt som lillebror, at jeg yngstebroren eller lillebror til Tarjei. Og det er jo ikke det jeg har lyst til å være kjent for i fremtiden. Han begynner å bli veldig god, så jeg vet at jeg må ta ut mitt beste, skal jeg holde han bak meg. Og det er jo litt kjedelig å vite at vi ikke har det forspranget å gå på lenger. Det forspranget blir mindre og mindre jo eldre han blir. Så langt hadde jo pila pekt rett oppover for Tarjei Bø, men så begynte problemene å komme. Hva var det som skjedde? Ja, sykdom, mye sykdom. Sand var syk i jula ofte, fikk trent for dårlig, var for mye syk på høsten. Klarte ikke å gjøre den treningen som måtte til for å være en stabil løper helt oppe der. Den viste seg å ha et talent for noe som var viktig i hans situasjon. Det kom fort tilbake etter sykdom. Det var helt utrolig hva han fikk til med det grunnlaget han hadde. Ja, det var helt enormt. Og jeg husker veldig godt den der fellesstarten fra 2013 i Nove Mesto. Altså, han kommer inn, skyter fullt hus, og så får han altså Emil Hegle Svendsen og Anton Chipolin på hæla ut på den siste runden. Marte er raskt i stilling. Tarjei på skive 2. Emil på skive 6. Marte her skyter fort. Tarjei slutter på første. Ny treff på Tarjei. Midt i på Tarjei. Midt i. Svendsen har 3. Midt i på Tarjei! 4 på Svendsen. Og fullt hus på Emil Hegle Svendsen! Og nå får vi en test. Hvor god er formen til Tarjei Bø? Nummer 1 på fellesstarten i VM, og jeg syns ikke de kommer nærmere. Dette klarer Tarjei Bø. Han kommer faktisk til å bli verdensmester. Se her, her kommer gutten fra Markane, og han blir verdensmester på fellesstart. Tenk det da, etter det året han har hatt. Det er ikke til å tro. Han sa før løpet han skulle ta medalje. Den medaljen, den blir av gull. Norges 8. gull i VM. Jeg har ikke mer ord. Tarjei, takk for oppvisningen! Det skulle bli en drittdårlig sesong, men nå er det jo nesten den beste jeg har hatt plutselig. Han brakte jo mye ungdommelig galskap nærmest, og glede og trøkk og energi inn i laget. Og jeg tror særlig kombinasjonen han og Emil Hegle Svendsen, de hadde en god kjemi. Begge var litt unge og gærne. De var jo kjempegode, men de var også stjerner på en annen måte enn det de fleste andre skiskyttere har vært, vil jeg si. Og litt sånn uvøren opptreden innimellom, kan man også si at det var da. Ja, det var jo, vi gjorde noen dumme ting på kvelden der, da, som å tappe luft av noen dekk til diverse serviceteam og konkurrentene og bilen til Ole Einar. Og da Johannes kom, så ble det enda verre. Kan man nok si at begge brødrene har vokst litt i løpet av karrieren, blitt litt mer modne. Johannes Stignes Bø har jo klart
og makse det talentet alle visste han hadde. Jeg har liksom mål i løpet av sesong, eller i løpet av karrieren å vinne VM-gull og vinne verdenscupen og sånne ting. Og så når du har klart det, da har du liksom, kan du krysse det av lista. Så nå kan han legge opp med stil, eller han kan vente til jeg kommer opp, og så kan han legge opp som den der storebroren som aldri hadde sjans mot Minibø. Det blir flaut for han, men vi får se hva han velger. Jeg har snakket mye om Tarjei og hans ferd mot verdenstoppen, men det viste seg at han hadde en bror da, som var nesten 5 år yngre. Når dukket Johannes Tingnes Bø for første gang opp i bevisstheten din? Ja, det var under sesongåpningen på Beitostølen i 2010, hvor han da gikk der og, som 17-åring og leverte jo veldig bra og så at dette var virkelig et talent. Johannes Tingnes Bø, det er broren til Tarjei Bø. Og han er også et stort talent. Kjempetalent. Og kan faktisk ta ledelsen her og gjøre det. Jeg vil si at Johannes per dags dato er bedre enn det Tarjei var som 17-åring. Jeg husker han sa ganske tidlig da han kom inn på landslaget at jeg har en lillebror, og han kommer til å bli god, han. Ja, hva var det du så da? For du uttaler at han er et større talent enn Tarjei på det værende tidspunkt. Nei, det var jo at han liksom hadde veldig bra fysisk kapasitet da, til å ha trent såpass lite, for jeg hadde litt bakgrunn for både treningsmengden også, og så ut til å være veldig mentalt sterk skyttermessig, så ut til å være en komplett skiskytter. Når beviste han for deg at han kunne slå de beste i verden? Ja, han var jo god, kom jo veldig kjapt opp, da, men han virkelig visste det var jo vel da han vant sin første verdenscupseier da i Le Grand Bonnat i 2013. Nei, altså, franskmennene skulle arrangere verdenscup på første gang, og de hadde jo ikke alt på stell, for å si det sånn. Channel 61. Channel 61. Channel 61. Her er Frankrike, Le Grand Bonnat, mennenes sprint. 10 kilometer er godt i gang, og vi har retrolyd også denne helgen fra skiskyting, og det skyldes at det franske televerket, de har ikke fått orden på linjene hjem til Oslo, og så har alle teknikerne gått hjem, og da blir det som det blir. Det endte med at jeg kommenterte med min egen mobiltelefon, sånn, hele rennet, da vi først skjønte at dette kommer ikke til å gå. Så det hører man jo på lyden. Det høres ut som det er fra fotball-VM i Mexico i 1970. Og kan det bli det store miraklet? Han har 3 nede, han nærmer seg, og det kan bli seier! Ja! Vi skal sprenge under telefonlinjen i Frankrike! Johannes Tingnes Bø kommer til å vinne i Le Grand Bonnat! For et utklassingsløp, for et gjennombrudd, for en mann, for en gutt. Johannes Tingnes Bø er 30-20 sekunder, og han som er nummer 2, som er slått med 37, heter Martin. For et løp! Du vinner en sprint med over et halvt minutt. Hvordan er det mulig? Nei, det vet ikke jeg selv engang. Det er jo litt rart å vinne sin første verdenscup på en sprint, og når de i tillegg er det med det løpet her, og med over halvminuttet til de guttene der, så da er jeg stolt, rett og slett. Det er ikke alle som får oppleve det å vinne en verdenscupseier, og nå gjør jeg det i en alder av 20 år, og ja, uansett hvordan det går i morgen, så blir dette her en helg for livet. Vi gjorde noen sånne ekstremløp som veldig få er i stand til å kunne gjøre. Da skjønte vi i hvert fall at potensialet til lillebroren, det var kanskje enda større enn til Tarjei. Når enkelte som tar sin første verdenscupseier, så tenker du, ja, gøy at vedkommende fikk en seier. Men med Johannes Tingnes Bø så var det sånn du skjønte, dette er den første av veldig mange. Det hadde jo noen år før han kom inn der, da. Og det gikk jo bra da med både OL-gull og den supersesongen i 2011. Men det har jo vært kjekkere å ha med Johannes og liksom dele opplevelsene med han og få han inn på laget, og så på en måte lære han opp, ikke at han trengte så lang tid på det, men kom opp på siden av meg, og så var det hans tur å gå forbi meg, da, sånn som jeg hadde gått forbi Ole Einar og Emil når jeg slo gjennom. Så jeg så en del av meg selv i han, og samtidig så jeg at han hadde det lille ekstra, da. Han var liksom hakket kvassere enn meg og de andre lagkameratene. Og det har vært fantastisk mange minner, så jeg smiler bare av å tenke på det.
så gode brødre, så var det et tidsspørsmål før de skulle stå på pallen sammen i et mesterskap, og det skjedde i 2015, et løp du husker godt? Ja, det var jo sprinten i VM i Kontiolahti, da, hvor Johannes Stignes Bø tar sitt første VM-gull, og Tarjei Bø tar bronsemedaljen der, etter å ha hatt en helt håpløs sesong. Skyter på gullet. Bra. Treff høyre. Raskt. Treff høyre. 3, 4, kongen av Kontiolahti, kommer igjen! Skulle dette gå til topp, så blir det den beste opplevelsen du noen gang har hatt, uansett tid og sted. Johannes Stignes Bø, er det ditt store VM-gjennombrudd? Er det medalje? Det tror jeg helt sikkert er. Vi har Johannes øverst, får vi Tarjei også på pallen? Det kan det bli 2 brødre sammen på pallen i VM. Det hadde jo vært helt fantastisk. Jeg begynner med deg, Tarjei, for jeg snakket så vidt med Johannes i stad. Gratulerer med en fantastisk bronse. Største comebacket siden et eller annet. Ja, det her var... Det er derfor jeg gidder å holde på. Det har vært tung sesong. Det må være det største comebacket siden Tarjei Bø i Novo Mesto 2013. Jeg holdt på å si Lazarus, men siden 2013, sier Andreas. Ja, jeg har ikke vært helt meg selv siden lenge før OL, egentlig. Så at jeg skulle klare å skrape opp den formen her, det er stor idrett. Hvordan i all verdens land og rike har du klart det, Tarjei? Nei, jeg vet ikke. Jeg har trua selv om ingen andre har hatt det. Det er ganske følsomt når jeg klarer det. Og ender i en situasjon hvor begge klarer å ta medalje sammen. Den der brødresamholdet mellom Tarjei og Johannes, det har alltid stått sterkt. Og det ser du med en sånn naturlig, skal vi si, glede og nesten sånn litt rørende da, når de får til det i 2015. Og så skal vi til første gang de sto sammen da, på øverste trinn på pallen, og det var jo en spesiell anledning det. VM i selveste Holmenkollen. Tusenvis av tilskuere, press seg på. Norge har et legendarisk lag. I hvert fall gira. Tarjei Bø går jo bare rett opp og forbi her. Se her, han kjører fra tyskerne allerede. Jeg tenkte bare, det er jo VM bare en gang, så nå er det bare å gå all in. Tarjei trengte bare et ekstra skudd. Kanttreff venstre, midt i, og midt i! Ja da! Johannes, du gjør jo akkurat det du skulle! Det gikk greit i stafetten der. Ja, det var en fantastisk stafett. Og den følte nok press. Og klart, med kollen fullpakka av tilskuere, så var det jo utrolig stort for begge to å stå på toppen der. Og jeg var ned så medaljeseremonien i overrekkelsen der nede i sentrum i Oslo. Det var en mektig opplevelse, men det var enda mer mektig å se den gjennomføringen på den stafetten. For Johannes sin del så stoppet det jo ikke med et stafettgull i Kollen. Han klarte til slutt å ta det individuelle gullet på hjemmebane i et dramatisk renn. Han gjorde det han klarte det gullet på fellesstarten etter en helt vanvittig siste runde. En duell hvor Martin Fourcade var faktisk med helt opp på Northug-flata der. Og det var et renn som hadde alt. 3 nede. 4 på Fourcade og Martin Fourcade. Han gjør det. Han gjør det, han skyter fullt, og Bjørndalen midt i Pole. Blir det ny medalje? Midt i! Ja, det er strålende, men det er flere som gjør det. Jussi Bø gjør det. Det gjør også Johannes Fulthus. Ja, Johannes Semmelov skyter fullt. Skal det bli 2 norske medaljer? Skal det bli 2 norske medaljer, og skal vi klare å hente Martin Fourcade? Her er det Fourcade først, så Bjørndalen og Jussi Bø. Det er en herlig trio! Kjempegod glid på alle rundene så langt. Han har ikke spurten, så Johannes kjører her nå. Og vi har norsk ledelse på fellesstarten, og dette er en herlig utvikling. Johannes Stignes Bø. Nå er kroppen din proppfull av adrenalin. 2 mann inn i bakken, men Bjørndalen ikke med. Jeg tror det gjelder å være først ut av den svingen og inn på Northug-flata. Som så ofte før i Holmenkollen, og først inn i den svingen blir Johannes Stignes Bø. Det er viktig. Har du noe å slå med her? Skal det endelig bli gull til Johannes etter 3-4 plasser? Ja, jeg tror det er en liten uke. Men det er ikke det råeste spurtere. Fourcade ser kjørt ut. Han drømmer om sitt 4. gull. Nå skal Johannes ha sitt første. Ja da! Hold deg på beina da!
ganske langt ut i fortellingen om disse to brødrene så kommer vi til OL i Pyeongchang. Og ingen av de to har tatt individuelt OL-gull, og det er jo karrieredefinerende. Johannes Tingnes Bø kom med et visst press på seg til Sør-Korea. Jeg gjorde det, og det jeg husker kanskje mest fra OL der, at Norge kom da med sånn tynne skihansker og holdt på å frøse på fingrene første delen av OL. Men Johannes Tingnes Bø, han leverte jo på 20 km og vant den klassiske distansen der. Nå er Johannes på vei inn, og jeg vet ikke om han skjønner hva det handler om, men det kan handle om et olympisk gull. Johannes Tingnes Bø, 10 meter igjen, inne der, og så er det bare å vente. Til slutt så var det Johannes som vant, og for meg så står det som et slags tronskifte. Fordi Fourcade hadde vært så enormt god i de sesongene, og vinner jo også verdenscupen det året. Men for meg så snudde det der, da var det egentlig Johannes som overtok tronen. Og året etter så var det han som vant verdenscupen. Det er rett og slett en norsk olympisk mester i dette øyeblikk! Ja, så godt! Det eneste jeg sa var at det var det mest fortjente gullet som ble delt ut under OL, fordi han har vært så god, og at han bare måtte nyte det og huske det øyeblikket for alltid. Det var det første på en måte, i det du oppdager at du har oppnådd det som er så utrolig vanskelig å få til, det å vinne OL-gull. Det var en ekstrem følelse, og jeg tror det gjorde at det var lettere for meg i etterkant å bli verdens beste skiskytter. Så den seieren tror jeg var ganske viktig for karrieren min. Nei, det var rørende. Det var det, rett og slett. Vær så god. I 2019 så skulle vi til Sverige igjen, VM i Østersund. Jeg husker det som et mesterskap hvor det gikk i store bølgedaler for Johannes Tingnes Bø. Fra det aller råeste til det ganske turbulente. Ja, det er helt riktig. Og han kom til VM, vant sprinten, som forventet. Den raskeste løypa alt der, og leverte jo helt supert. Innersvingen der, og kommer de siste meterne. Er det verdensmester Johannes Tingnes Bø? I så fall så sier vi tusen takk. Kom til jaktstarten, ledet inn på siste stående, kom i vindkule som feide, i hvert fall han takler i hvert fall ikke det. Bommer høyre, 3 runder nå. Må treffe. Sprekker fullstendig her. Treffer. Og treffer. Så kommer Johannes Tingnes Bø som sprakk voldsomt på siste stående. Men han har vunnet verdenscupen sammenlagt i dette øyeblikk. Gratulerer med det! Og på fellesstarten ble det jo enda verre. Der avslutter Johannes Tingnes Bø med 5 bom på siste stående. 3 bom på Garanese, 4 bom på Bø. Kanskje var det viktigste som skjedde i 2019 at han brøt en barriere og vant verdenscupen sammenlagt. Det var kanskje på tide? Det har jo på tide ut fra hvor god han har vært da. Jeg tror jo, jeg hadde jo aldri begynt med skiskyting om det ikke var for Tarjei. Så jeg har jo på mange måter bare følt han, og så er det Tarjei som har måttet funnet opp kruttet på en måte hele tiden. Våre 5 år foran meg, og han har gått opp veien. Noen uker før coviden kom og endret vår verden i noen år, så var det VM i Anterselva. Det jeg husker best er jo kanskje Marte Olsby Røisland som tok 7 medaljer. Det var ganske unikt. Det var den første utøveren som har tatt medaljer i samtlige øvelser. Jeg tror Tingnes Bø var litt inspirert, for han prøvde på det samme. Det gikk nesten. Ja, det gikk nesten. Johannes klarte 6 medaljer. Bra, ser vi. Heldig. Kant høyre. Ja, bra. Gullskudd. Ja! Tingnes Bø! Det er jo rå, Johannes. Det er sterkt. Får litt inspirasjon. Han er best når det gjelder. Kan du starte med å holde den og ta en liten kjapp oppsummering av VM? Ja. Og gjerne ta en runde, eller? Ja, VM oppsummert. Vi vinner medaljestatistikken. Dronninga, Marte Olsby. Kongen, det får være opp til dere å bestemme, men jeg har tatt 6 medaljer, 3 gull og 3 sølv. Jeg er sykt fornøyd. VM i Anterselva har vært en drøm. Men Tingnes Bø, han ga seg ikke. Han fikk til 7 medaljer i et mesterskap, han også. Ja, han gjorde det. Det var i 2023 da, i Oberhof. Leverte noe helt fantastisk der. 7 medaljer. Hadde vel 5 gull der, så det var jo et helt eventyrlig mesterskap. Det meste
skiskytteren i verden i år. Han heter Johannes Tingnes Bø, og han har vært tidenes største favoritt på en VM-distanse. Og jeg tror faktisk han har innfridd det, folkens. For nå er han i mål, 23-21-7. Og med 9 treff så er det jo nesten ikke mulig å slå. Ble jo perfekt til slutt. Nå er han uslåelig. Johannes Tingnes Bø kommer inn som verdensmester på jaktstart. Og han kneler til publikum, setter seg ned. Håland, det er deilig å kunne ha så stor ledelse at du har mulighet til å tenke på siste runde hva du skal finne på når du kommer til mål. Det som kanskje aller best, det er det normalprogrammet han gikk der i den langrennsfarten han hadde. Der tror jeg noe av det råeste han har gått i hele sin karriere. Venstre, midt i, og midt i. Johannes Tingnes Bø! Jeg er bare glad og stolt over at han er norsk. Nei, det er jo tøft å høre at du taper 20 sekunder på hver runde, men... Først over mål, som vinner av 20 kilometer. Dette var gullet du manglet. Gratulerer med dagen. Johannes Tingnes Bø er uslåelig i 2023, folkens. Vi er jo i grei form i andre også, men sammenlignet med han så ser det dumt ut. Det som veier tyngst, det er jo kanskje det at jeg har gått et kalenderår med å være på pallen i alle løp. 14 medaljer, 14 mulige på 2 mesterskap i rad i VM. Vinne 9 skirenn på rad. Det er liksom de der som er desidert vanskeligst å få til. Da. Så det er jo kanskje det som jeg er aller mest stolt av. Se på dette. Dette går unna. Se på Johannes Tingnes Bø! Der satt den. Hvordan var det her? Nei, det var bra. Kanskje er 22-23-sesongen da han var på sitt aller beste, hans definitivt beste sesong, eller? Ja, han vant jo nesten alle rennene da, i 22-23. Altså, han hadde vel hadde 16 seire på 20 renn, var det han hadde? Det blir mer på toppen. Han har nok en seier i sikte her nå. Vinner av 10. seier for sesongen. Nei, han er outstanding på ski. Noen løpere har jo nærmest en majestetisk måte å ta seg fram i terrenget på. Johannes er en av de få som har den egenskapen. Det er det nesten ikke naturlig å skille mellom løper og terrenget. Det er nesten så du synes at Johannes og terrenget er en enhet som virker sammen. Stopper opp foran kongen, peker opp til Hans Majestet, bukker. Og den tenker jeg kong Harald satte pris på. Gratulerer. Har du begynt å trene? Han gratulerte med en god sesong, syntes at ting hadde fungert bra. Og så satte han veldig pris på showet som jeg lagde. Ja, så han likte en av feiringen. Ja, det var noe i hans ånd, tror jeg. 2023 er 2024-sesongen, og ble også en sesong som sto i brødrene Bøs tegn. Johannes Tingnes Bø har tatt 7 medaljer i VM igjen. Ja, han gjør det jo på en helt mesterlig måte. Vinner jo ikke sprinten, men vinner jo medaljer i alle andre øvelser. Johannes Tingnes Bø, han går mot et gull nå. Det er feiringen fra i fjor. Og midt i perfekt serie. Det er helt utrolig hvordan han klarer det gang på gang på gang. Vinner normalen, hvor for øvrig Tarjei blir nummer 2. Altså den vinner en dobbeltseier der i det VM-et. Så det var et kjempe-VM for begge to. Det var et bra VM. Jeg kom jo inn i det mesterskapet med og lagt bak meg et VM i Oberhof, der jeg endelig fikk til det å ta medalje på alle distanser. Og ja, hadde jo trua på et godt mesterskap i Nove Mesto også, men at jeg skulle på mange måter overgå 3 gull og en bronse individuelt med 3 gull og 1 sølv, det var jo vanskelig å forestille seg. Så det var et kjempemesterskap, og ja, på de individuelle distansene så bomma ikke jeg på stående, og det var jo en stor medvirkning på at det gikk så bra. Og mesterskapets konge gjør det igjen! Tar seg VM-gull nummer 20, kopierer Bjørndalen og leverer et nydelig løp! Der er gullet sikret! Ja, kongen kom tilbake med full styrke under dette VM her, det er ingen tvil! Og i tillegg
så vinner de dobbelt i verdenscupen nå. Johannes vinner foran Tarjei, så det var også en enorm sesong. Men hva skal jeg si, jeg er strålende fornøyd for en fight mot Tarjei. Det er den verste gulltrøya jeg har vunnet, tror jeg, sånn mentalt sett. Ja, forklar det, hvordan det har vært. Ja, det har vært ikke grusomt, det er jo på en måte kjekt når du kjemper mot Tarjei. Men jeg vet hvor god han er også, sant? Og det er sånn, i den kampen her så, ja, hvis det skulle vært sånn choose your player liksom, så vet jeg ikke hvem jeg hadde valgt nå på slutten. Tarjei har vært så god og stabil, så nei, det har vært rett og slett en nydelig fight, og en fight som vi aldri har hatt i karrieren før, så ja, jeg er stolt over å slå Tarjei, for han har vært vanvittig god i år. Det er mange lurer på om Johannes er eldre enn meg, altså, det møter vi på av og til. Det er jo lett å tenke at den som vinner mest ofte er eldst, da, ikke sant? Men han hadde vel lyst til å bli som meg, og så ble han meg ganger 10. Så da ble det en siste dans, en siste sesong, viste det seg, for begge valgte overraskende å legge opp 1 år før OL. Det er spesielt det også. Ja, det var veldig spesielt. Sin beste sprint denne sesongen, det er rimelig sikker på. Det er en veteran her som virkelig setter press på alle som går bak. En seier betyr så masse, og det er så stort å klare det. Og jeg har tenkt på denne dagen at når jeg tar min neste seier, når jeg er på topp av verden, så skal jeg fortelle at dette er min siste sesong. Så jeg kjente det nå når jeg vant at det her er øyeblikket. Nå ja, kan jeg fortelle at jeg legger opp på topp, akkurat i dag i hvert fall. Skiskyting som har vært livet hans siden han var 15-16 år, liksom. Så nei, jeg er kjempestolt. Jeg tror det blir fint å dele både VM og resten av sesongen sammen med Johannes. Og kjenne på at vi har gjort det her i lag, og at vi begge kan gi oss på topp av verden. Følelsesladd, blandet følelser, og aller mest bare skikkelig moro. Og her kommer bror Johannes Tingnes Bø. Altså, det er så mye sjokknyheter fra Bø-brødrene her. Ja, hva har du snakket om? Nei, Tarjei har akkurat annonsert at dette er hans siste sesong også. Ja, han har det, ja. Hva har du sett? Det sterkeste minnet sånn totalt sett, det er jo pall i lag med Tarjei i 22. Det skal masse til da. Først skal du lage 2 brødre da, så skal begge satse på skiskyting. Så skal begge komme på landslaget, så skal begge komme til OL. Og så skal begge lykkes på samme dag, i samme mesterskap, i storm og minus 20 grader. Det var ekstremt mange ting som koker ned til at det var en ganske kul historie da. Deres siste OL sammen ble en suksess for begge brødrene. Og jeg er ikke sikker på at Tarjei Bø hadde lagt opp nå i året, hvis han ikke hadde gått så bra som han gjorde der i Kina. Et veldig spesielt mesterskap. Ja, et veldig spesielt covid-mesterskap det også da, helt uten publikum og veldig kalde forhold. Og det ble jo et kjempemesterskap for de 2 brødrene der. Det var imponerende, rett og slett. Johannes hadde jo hatt en uvanlig dårlig sesong. Dårlig er kanskje ikke ordet. Han hadde 1 seier bare i verdenscupen før OL. Sto over noen renn for å komme i OL-form, og det fungerte jo som bare det. Og leverte jo helt fantastisk. Hva skjer på den andre siden av kloden i Beijing? Hva skjer med Tingnes Bø mot Russland? Han har gode skislir opp på siden. Er først inn faktisk Johannes Tingnes Bø. Altså han tok 5 medaljer på 6 løp. 4 av dem var gull. Men den var på pallen sammen på sprinten der, med en 1. og en 3. plass. Så det er klart, det var nok en viktig milepæl for begge der. Og Tarjei tok sølv på jaktstart også, så det tror jeg gjorde en måte at han da fikk endelig slappe litt av med individuelle OL-medaljer. Han kan vinne med en runde. Men da må
vente med feiringen, men vi skal likevel hylle en av de store, Johannes Tingnes Bø! En av de aller største! Kan ta olympisk gull med de tre! Plutselig så treffer vi begge på samme dag, og ja, det er minne for livet, det. OK, heng deg litt nærmere. På pallen 2 av 3 plasser på sprint, som er på en måte høvdingdistansen i hvert mesterskap. Vi hadde jo stått på pall mange ganger og klart det i VM, men ikke i OL. Og jeg hadde heller ingen individuell OL-medalje. Johannes var stor favoritt, og liksom fikk det gullet alle forventet av han. Jeg fikk den medaljen som jeg hadde lengtet sånn etter, og gjorde på samme dag. Ja, det er veldig masse som kan koke ned til det bildet der, så det kommer jeg til å ha på veggen for alltid.